Blockchain, også kalt Distributed Ledger Technology, er en teknologi som har fått mye oppmerksomhet de siste årene. Dette er fordi bitcoin og andre kryptovalutaer benytter teknologien til å gjennomføre direkte verdioverføring uten involvering av banker eller andre tredjeparter. Selv om teknologien opprinnelig ble tatt i bruk av kryptovalutaer, har den vist seg å være gunstig på flere andre bruksområder. Blant annet for hvordan bedrifter samhandler med hverandre. Blockchain er ikke en teknologi for intern bruk i en virksomhet, men for ekstern bruk mellom andre parter som din virksomhet samhandler med. Når bedrifter samhandler i dag, så gjøres dette enten gjennom en tredjepart, eller ved at begge parter registrerer aktiviteten i sine egne databaser som ikke kommuniserer med hverandre. Blockchain-teknologi muliggjør direkte samhandling mellom to eller flere parter, der begge parter til enhver tid kan ha tillit til at de er enige om både felles data og aktiviteten som gjennomføres mellom de. Dette gjør at forretningslogikk og kontrakter mellom bedrifter kan representeres i kodeformat, som effektiviserer data og verdioverføring. Totaliteten gjør at teknologien fasiliterer for kostnadsbesparelser og muliggjør nye produkter og tjenester. Det viktige ved blockchain-teknologi er først og fremst ikke hvordan alt fungerer i teknisk detalj, men at man heller spør seg selv: hvordan vil denne utviklingen påvirke min bransje og mine kunders preferanser?